vi beveger oss opp til. Og her har Mattis en fabelaktig hytte, og områdene her bør gjøre det mulig at selv vi skal klare å få litt fisk. Isen har akkurat gått, så det bør være muligheter I hvert fall. Og I dag så tenkte vi å dele noen helt enkle tips om hvordan vi pleier å gjøre det. Dette fagområdet her, det det like mange meninger om som det sportsfiskere der ute. Så vi håper og forventer stort engasjement. Men igjen, vi skal bare vise noen enkle trikk. Fasitsvar. Så tenkte vi å konsentrere det om sluk, spinner og mark, for det det vi fisker mest med. Så får vi ta flue en annen gang. Og da det jo sånn at sluk, eller wobbler også for så vidt, det skal etterligne småfisk. Spinnere, det litt uklart om det skal etterligne noe, eller om det bare skal trigge til hogg. Det jo en propell som går rundt og lager masse støy I vannet. Det kan irritere selv den mest treige røya nede I djupet. Og mark, det en god bit uansett fisk. Når fiskesesongen starter, så bør man jo gå gjennom utstyret sitt litt rann. Som her sånn, sa jeg en snelle fra I fjor. Den fiskesena kan godt være 2 år gammel, det har jeg ikke helt kontroll på, så da bytter jeg den. Jeg legger heller noen kroner I ny fersk sene, enn å la kilosørretten gå, fordi jeg ikke hadde giddet å bytte. Da det å få bort all sena først. Da ny sene på vei inn på spolen. Veldig greit å ta det gjennom stanga, så det kommer på I riktig vinkel. Og gjerne ha en tredje hånd til å holde den sånn at du får den på ganske stram, ikke for stram. Det skal ikke være strekken, men skal mykt og relativt stramt på. 0,25 monosene. Sterk, rimelig, du kaster langt. Det det vi bruker til nesten alt. Denne stangtuppen her, den skal få kjørt seg I dag også. Hva favorittslukene dine, Jan? Her har vi The Magic Box. Dette slukskrinet jeg pleier å ha med meg på langturer. Nå har vi her nede. Så pleier jeg å ligge på mellom 9 og 12 gram spesialer. Gjerne blank med røde prikker, har jeg veldig god trua på. Eller kobber, som også har rødt på baksiden. Når sluker ikke fungerer, så går jeg gjerne opp på spinnere. Da liker jeg veldig godt type 6 eller 9 grams Panther Martin med gul kropp med røde prikker. Eller en liten blank Blue Fox. Som man har I stille, rolige elver. Det fungerer, det bankers på solfylte dager. Og når alt annet feiler, så har jeg hatt god erfaring med hvor gamle venn Atomsilla, faktisk. Det stort sett det jeg bruker, det pleier å holde. I hvert fall med den gjengen jeg pleier å dra på tur med. Du har påfallende mye av de samme våpnene som meg. Her mine favoritter, da. Også sølvkroken spesial, kobber og rød. Dette vel en 6 grammer. Så jeg liker godt å fiske med de aller minste også, en 4 grammer, sølv og rød. Særlig på de små, stille elver hvor du fisker på fisk som du ser kaste på bak. Veldig spennende. Panther Martin, messing og sort. Jeg sikkert denne jeg har fått mest storfisk på. Kanskje fordi det den jeg har fisket mest med. Hvis den ikke funker, så noe sånn tilsvarende med en liten flue bak. Det kan også være giftig når du skal gå på spinnere. Møresilla alltid med. Den ganske stor, jeg har ofte noen litt mindre også. 10 grams møresilla helt super under alle typer forhold. Og dette en bitte liten wobbler. Det kan være giftig. Jeg tror dette en synkevobbler. Det vil si at den må man sveive gjerne litt fort, men når ingenting annet, da virker wobbleren, altså. Ja, hva sier du, Jan? Skal vi komme oss av gårde, da? Det tror jeg kan være et godt tips nå. Nå markfiskeredskapen min klar, ja. Så storfisken går en farlig fremtid I møte. Du begynner med mark? Jeg begynner med mark. Jeg har veldig trua på mark I dag.
Det er jo noe av det viktigste når man skal fiske. Det at man har trua på det man holder på med. Ja, da vi på vei ut. Det blir spennende da, her. Det ikke badetemperatur. Nei. Ikke trivselstemperaturen til lørdigheten 12-14 grader da. Det det ikke ute her nå. Her ligger jo iskorpa fortsatt. Og det er bare en dag eller to siden isen gikk ut på vannet. Men vi gir det et forsøk. Ja, ja, ja. Altid fint på tur. Ja. Ja, du først. Takk, takk. Da har jeg tatt fram to mark. Jeg pleier å bruke det første gang jeg trer på. Og da ser dere kroken er gjerne litt vindskjev. Og det kan være lurt å ta hensyn til når man trer på marken. Da starter jeg litt nedpå. Så trer jeg på litt grann. Så vipper jeg den ut litt. Og trer inn på litt igjen, så den får en liten sånn god bøy da. Da ser det ut som en og litt ende som stikker ut sånn. Så tar jeg det og trer over øyet på kroken, så at det ingenting av kroken synes for fisken. Det er viktig. Det var mark 1, da har jeg fortsatt god plass til å ta en mark til. Og bruker egentlig samme teknikk. Starter litt inn på marken, lar det være en stump som stikker ut. Så kan jeg godt tre litt ut igjen og dytte den godt inn. Og får en liten ekstra bue på marken. Og der den ferdig. Det ingenting av kroken som synes. Og fisken bare må bite. Da gjelder det bare å ta den da. Sånn, der kan den stå. Perfekt, så går jeg sett på en slapper av. Veldig greit med teleskopstang, altså. Nærmer seg vannet sånn, så det alltid lurt å krøke seg litt ned og prøve å ikke vise seg for mye mot horisonten. Og så gå litt rolig så du ikke tramper og lager vibrasjoner i bakken. For det merker fisken. Og så gjelder det å være aktiv. Her vi ute på en odde. Ofte så kan fisken stå ganske nære land, så jeg liker å legge det første kastet ganske sånn parallelt med land. Og så fortsetter jeg gjerne i vifteform med en del kast. Eller å variere innsveivingshastigheten, prøve seg på litt forskjellige dybder. Skjer det ikke noe, så land gjerne synker ganske langt ned. Dra til litt og sveive på. Stoppe, land synker litt. Er fisken treng, så er det ofte akkurat da han tar i det du begynner å sveive igjen. Er det vak, så vet vi at fisken går i overflaten og jakter insekter. Da er det ikke noen grunn til å land synke, da er det bare å kjøre på i overflaten. Gjerne med en spinner. Kikk, se at knuten er intakt, at det ikke er noen sånne åpenbare strekkmerker på sena. Den her ser bra ut. Da har jeg jo fått fisk. Trekker den inn lavt over vannet. Og rolig opp på land. Kjempebra! Se med den da! Så kult! Ja. Nydelig ørret! Ser han har tatt skikkelig, og det betyr at den kanskje faktisk er i bettet nå.
Jeg sa jo at det var iskaldt I vannet, det det. Men det tok helt inn på grunna her. Typisk det, nå kommer sola og fisken søker inn på grunna hvor det varmere vann. Hæ? Ja, fin start på sesongen. Ja, hva du fisker med, Mathis? Hva sa du? Hva du fisker med? Sier jeg ikke. Nei, ja. Jeg fisker med den som jeg satt på I stad, en sånn 10 grams sølvkroken spesial. Kobber og rød. Litt sjokolade, vil du ha litt? Det var skikkelig kult at du klarte å dra I land den ørreten der, Mathis. Det likte jeg. Det var nesten litt overraskende, egentlig. Isen, det lå is her for 2 dager siden. Mm. Men så skjer det da at sola titter fram, du kjenner varmen, og da det I hvert fall de ivrigste gutta ute her, de trekker inn på grunna, der hvor det litt varmere vann. Og det var der han tok, og du mistet jo også en. Helt inn på grunna. Ja. Ja, da har vi vært og fisket litt, og du dro hjem ørreten. Veldig bra, stolt. Kult. Flaks. Nå har vi fisket på sjø, da det flatt vann. Hva synes du morsomst? Jeg må innrømme at det morsomste fiske for min del, det jo å ha mark og dutt og gå ut I elva og fiske seg nedover. Ta slippe ut I duppen, sørge for å ha sena stram og ha kontakt og la den drive nedover og så bare suge til når storfisken biter på. Det så gøy. Nei, en annen spennende måte å fiske hjelp på da med mark, det jo å gå uten dutt, men bare markrok og et blysøke. Og så prøve å treffe denne her strømkanten mellom bakredet og hovedstrømmen. Stramt snøre, gjerne ganske tynn sene. Ha kontakt hele veien, og så bare kjenne nærmest med fingrene når den napper til. Det særlig effektivt på har. Ja, men du sa at du pleide å gå nedover elva. Ja. Hvorfor det? Fordi da føler jeg at jeg mer kontroll på den duppen som driver. Da driver jo den også ned mot fisken. Mm. Og sånn sett den klar. Jeg klar. Jeg pleier ofte å gå med bare da en liten sånn 4 grams spesial som vi så på I stad. Ja. Og kaste gjerne på fisk jeg ser, men jeg liker da å gå oppover elva. Ja, men det fordi du sveiver da mot deg. Så da går jo sluken nedover elva. Ja. Samme som strømmen. Akkurat som marken gjør også, den driver jo også nedover. Det fordi jeg tenker at fisken den står med snuten mot strøms. Mm. Den venter på mat som kommer drivende ned. Ja. Og da vil jeg at sluken skal komme ovenfra ned. Samtidig så vil jeg ikke gå på den strekningen, for da tenker jeg at fisken kan bli skremt. Så jeg liker å fiske meg oppover elver. Ja, det mange forskjellige måter å gjøre dette på. Finn den måten som passer deg best. Det aller viktigste at du faktisk kommer deg ut og gjør dette her. Bli blaut på beina. Gi gjerne. Da får du fisk. Kom deg ut og ha trua. Takk for oss for I dag. Ha det bra. Ha det. Kaffe.